Hei, morgen, god dag, folkens. Dette er Lars Jo. Velkommen til episode 5 av Modtropolis. I dag, jeg kan vel egentlig bare begynne med å si det at mellom opptakene så har jeg samlet litt biff. Fordi, som dere vet, så krever det masse å fly, og jeg er mest mulig gira på å liksom gjøre ting, fremfor å skulle gå rundt og ta liv og kuer og sånn. Så det er sånne ting jeg kommer til å gjøre off-camera. Men ja, la oss se om vi kan finne den forbanna hulen, fordi jeg har mest lyst til å bare stikke og mine litt, få tak i litt bra ressurser og sånne ting. Men jeg tror kanskje vi også skal lage oss en spade, for jeg har sett der noen som er litt sånn irritert for at jeg ikke tar med meg spade. Og jeg er in for pleasing the mall, så da må vi lage en spade. Der var det masse jern for øvrig, som jeg la inn i slutten av forrige episode, som sikkert noen av dere husker. Det er 12 stykker. Ok, la oss bare gå rett ned her, tenker jeg. Et stykke nedover, og så bruker vi den pickaxen her. Skal vi se da. Her er det først og fremst litt jern, det er flott. Nå trenger jeg for øvrig ikke bry meg så veldig mye om det å skulle miste pickaxen, fordi jeg har den diamond pickaxen. Snow Golem Spawn Egg, den tar vi. Og så tar vi den. Det er flott. De to er fantastisk kule. Og så tror jeg vi faktisk skal gjøre om litt på plasseringen her da, for å gjøre ting litt bedre. Skal vi se. Hvorfor tok jeg ikke med en fakler? Hvorfor klarer jeg å glemme å ta med fakler? Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Irriterende, jeg som ikke har noe særlig av det heller. Så hvis vi kan bare ta oss og... Hvis vi først og fremst da tar oss og bruker den dead oaken her, som vi ikke kan gjøre noe som helst med, så konverterer vi de over til den, og så gjør vi sånn. Da skal vi få oss litt rann fakler. Og det er veldig pris på, fordi det er mørkt nede, og det er veldig skummelt og ekkelt nede. Jeg har ikke noen flere fakler der oppe. Nei, jeg har ikke noen flere fakler her oppe. Så jo, jeg har faktisk, jeg har 10 stykker. Det er flott. Så da kan jeg lage 4 til. Slik. Og så lager jeg i hvert fall 8 til. Før jeg går ned i caven og sier hallo til alle monstrene. Det er fint og flott. Sånn. Så tar vi med oss, vi tar bare med oss den wooden, for det er greit nok. Og så er det flott å ha med. Kan vi bare ta med den, og så tar vi med den for sikkert skyld. Tilfelle vi får bruk for det. Og så faklene legger vi der, og så legger jeg den der i stedet. Slik jeg har et sånt spesifikt sorteringssystem, for at jeg skal klare å spille Minecraft ordentlig, og drepe det som er av mobs som kommer og skal prøve seg. Så la oss bare håpe at, folkens, at vi finner noen cave-system nedi her, fordi, jeg så det på minimap at det var et eller annet sånn cave-system, men det får bare være. Så tenker jeg også at vi skal se disse strekene, som dere ser her. Her kan dere se at det er noen streker. Det er fordi jeg trykker på F7. Det som er greia med de er at hvis du har sånne røde streker, så kan mobs spåne. Og det er bare jeg er mest mulig interessert i å få... Færrest mulig av de strekene, selvfølgelig noen kommer det til å bli, for jeg kan ikke plassere fakler overalt, men det, ja, vi prøver oss fram, og så håper vi det er noen litt lenger nedi her, setter en fakler der. Ok, kopper, det er så utrolig lenge til jeg skal fokusere på Galacticraft, fordi først skal jeg lage meg quarry, som bare graver ned for meg, og så tenker jeg at vi skal lage et skikkelig sortering, ikke sorteringssystem kanskje, men det også, men et skikkelig, skikkelig kistesystem. Oi, her var det noe som kan hjelpe oss litt på veien. Hva er det for noe? Det tar jeg med. Jeg tror jeg vet hva det er for noe. Det er, oi, gravel, ja, det er for å lage mer, eller flere materialer da, eller verktøy som det heter på godt norsk. Her er noe hullsystem rett foran meg, men det er litt lenger ned, tror jeg. Det spørsmålet er bare, ja, det ser ikke ut som det er verdens største system, men vi bare graver litt lett fremover her. Jeg hører de da. Dere gjør sikkert det dere også. Det er veldig bra. Her, yes! Ametyst! Det blir bra. Da blir det noen fete våpen i løpet av denne episoden. Det er kult. Det er veldig, veldig kult. Sånn. Og så en til. Er det enda en bak den? Det var det ikke. Da er det 5. Da har vi... Ok, nå er vi rett over, rett under... faktisk, så da må vi bare grave oss oppover og prøve å se om vi kan finne frem til noe.
Boing, boing. Hvis vi gjør slik, så går det litt fortere. Kan jeg plassere rundt der? Kan jeg stå helt ytterst her og bare grave litt oppover? Der, vet du! Hei! Hei! Hvordan går det? Går det bra? Nå er du død. Nå er du veldig død. Hvis ikke det er meg som er død. Det er mana-klipper, da er det ikke farlig. Det er bare en ting å bry seg om når når vi får oss noe mana fra Ars Magica. Det er også en stund til, for å si det sånn. Det skal vi også gjennom. Det er mye som skal gjøres her, altså, for å si det sånn. Er det noen fancy materialer her, da? Det var veldig skuffende, for å si det sånn. Det er en del tinn, i hvert fall. Og så er det en del... Ja, den kan vi ta med. Det trengs til lagringssystemet, kistesystemet vårt vi skal lage etter hvert. Det trengs. Vi lager litt prosessorer og sånne ting. Det er fancy. Sånn, var det en til? Var det enda en? Var det mer? Det var ingen, ikke noe mer. Jeg trengte kull, det sa jeg litt lenger opp her. Så vi bare tar med det også. Og så ser jeg der en lava... et lavabasseng litt lenger bort her. Kanskje vi skal stikke og se på litt det også. Men ja, jeg vet ikke. Opp. Nei, det kan vi bare glemme. Opp, fly, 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 fly. Ok, sånn. Og så siste av kullet. Sånn. Da er den i boks. Kan vi ta med oss den her? Kan vi lage litt sånn juvelverktøy? Som vi ikke kommer til å bruke så veldig lenge når vi først tar ametysten. Der er det titanium. Er det det? Uranium? Kan jeg ta det med diamond pickaxe? Det kan jeg. Så det skal vi lage. Det skal vi lage de verktøyene vi kommer til å bruke lengst mulig av alt sammen. Her var det sinnssyke mengder olje. La oss bare... Der ser... Man ser ingen... mer uranium! Da kan vi gjøre sånn, og så bare skaffe oss all uraniumen. Og ikke renn på meg, jeg vil ikke bli rent på akkurat nå. Der var oljen. Flytt deg! Kom igjen. Sånn. Var det mer her? Er det mer her? Det er ikke mer her. Jeg bruker Waila for alt jeg kan, altså what are you looking at? For alt jeg kan, for å få sett hva som de forskjellige tingene er. Oi! Der var det hull. Det var hullet mitt, det sikkert. Ja, det var hullet mitt. Litt lenger opp her, da. Er det noe mer? Litt uranium. Litt kopper. Og litt, skal vi se, enda lenger opp. Det her er ikke diamond, forresten. Det her er tinn, bare så det jeg har sagt. Det er mange som har sagt at, du går forbi diamond. Men så vet jeg at jeg går forbi enten tinn eller sølv. Det er veldig sjelden. Man ser forskjell, man må bare vende seg til det. Sånn, vet du, da... Kan jeg lage Sapphire Tools rett rundt hjørnet? Nå har jeg faktisk ganske mye uranium, og det er utrolig fett. Så tidlig ute i verden vår. Skal vi se om... Oi, ja, det var den, det glemte jeg. Sånn, bare samler de også. Det er noen busker som vi kan lage ingots av. Skuffende at det ikke var noe mer opp her. Det jeg vil ha er mer ametyst, for å være helt ærlig. For det er så overpowered. Det er så utrolig bra. Jeg prøver å følge litt med på det som skjer i konsolen også, sånn at jeg tidligst mulig kan avverke crash. Men til nå så er det gått ganske bra, da. Jeg prøvde litt før, men vi får se. Det er en del minus delight her. Hvor var det der lavabassenget jeg fant, da? Det er i hvert fall noe lenger bort her, som vi kan ta og grave ut. Bare se hva det er for noe. Jeg tror ikke det er så veldig mye spennende, da, for å si det sånn. Opp med den. Så har vi bare gått til høyre her. Oi, gull! Yes, gull, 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 gull. Det trengs. Det tordner ut, da. Fantastisk. Det var litt sarkasme. Eller litt sånn, jeg tullet. Det var ikke så veldig fint at det tordner, for å si det sånn. Ok, en ny fakkel som jeg slår ned med en gang jeg har satt den opp. Det er flott. Her er det litt mer jern. Det er nice. Ok, jeg må huske på at jeg ikke er Blaze, så jeg kan ikke svømme i lavaen. Ikke svømme i lavaen. Når man er Blaze, så kan man svømme i lavaen. Men er det ned eller opp? Er det ned eller opp? Det ser ut som det er litt opp. Det ser ut som jeg må opp. Opp med meg! Jeg kan ikke grave rett over lavaen, annet det er dust. Sørna, jeg klarer ikke å... Der, nå. Her, opp her kan vi grave. Prøver det i hvert fall. Og så håper vi at lavaen ikke treffer oss i trynet. Og der var lavaen, ja. Det var helt riktig. Det stemmer det. Da får vi grave oss litt annet sted. Opp her. Sånn. Jeg hører i hvert fall at det er creeper og zombier og masse... Ok, det var ikke lava foran oss. Masse annet rart som vi gjerne vil ta liv av oss.
Det var mer lava, det var jo flott. Så jeg tror jeg driter i den der, ja. Det var jo bare... La oss heller... Fordi jeg ser at det er et hulesystem lenger bort her, så vi kan prøve oss på det i stedet. Det er litt større, tror jeg. Jeg prøver å bruke kartet mest mulig, så jeg skal vite hvor jeg skal gå. Men jeg har i hvert fall... Oi, det var en liten chunk spikes. Det er akkurat der. Men jeg har i hvert fall nok med pickaxe, da. Som dere kan se, her er det mer jern. Det er flott. Det trengs alltid. Jo mer jern vi kan finne, jo bedre for vår egen del, for å si det sånn. Så bare går vi rett bort her. Hører jeg at det er noe vann her, da? Her, vet du! Oh yeah! Ok, så det blir veldig mye sånn der... utforskning. Men det får bare være. Jeg liker å utforske. Jeg synes det er veldig kult å utforske. Som tin oreberry. Det var jo helt feil farge på tinen, da. Men... Kull. Skal vi se, akkurat nå har vi 16 kull. Som vi kan faktisk ta og lage oss litt flere fakler av. For det sa seg slutt. Og så tror jeg at jeg skal sjekke litt her. Og så bare slenge alt mulig inn i ryggsekken vår. For det er flott. Skal vi se. Som sagt så er det veldig, veldig deilig å kunne ha ryggsekk. Det hjelper masse, for å si det sånn. Åh, det tordner veldig mye ut der oppe akkurat nå. Vi er glad vi er nede. Man tror om det er Kraken som er på besøk. Det ser ikke sånn ut på min mappe, men det hadde bare vært fint om det ikke var den, for å si det sånn. Dere vil ikke møte han i min nåværende tilstand. Det ser bare teit ut. Så jeg blir rett og slett slakta hvis jeg møter han nå. Så det er helt, helt uaktuelt. Slik redstone er faktisk noe av det mest nyttige vi kommer til å bruke. Det er helt useless i standard Minecraft, men det er så mye å lage av det på der, Emerald Ore, på denne Metropolis-pakken. Masse å bruke redstone på. Maskiner og systemer og hva mer er det? Motorer og ja, det blir rett og slett, dette blir så bra, jeg har så god følelse, jeg håper dere gleder dere masse, det er så kult akkurat det her. Det er heller ikke diamond forresten, det er silver, som sagt, det ser likt ut, det er ikke diamond. Der ser dere hva jeg mener med at her er spånere en random gullblokk, og det er bare flott det, altså. Det sier jeg helt tusen hjertelig takk til. Så konverterer jeg de over slik. Skal vi se om jeg må tro. Om jeg... Skal vi se, hvor er det jeg kom fra? Det er jo også viktig å huske på. Her oppe kom jeg fra. Der, ja, nemlig. Ja, det er ikke så langt opp å grave seg heller, da. Jeg har pickaxe, så det er jo ikke noe stress. Spis litt mer! Det holdt jeg på å glemme. Det var nesten som vi holdt på å miste liv der, men det gikk fint. Å, herregud, sånne torner. Det er helt sykt. Hva er du for noe? Du er olje. Hva skjer det noe mer spennende her? Emerald ore. Dei må vi ha. Og dei må vi ha. Skal vi allerede nå... Her er det... fancy, gull. Den tar jeg med meg, faktisk. For den trengs. Ikke noe mer diamond her nede. Vi er faktisk akkurat på under diamond-nivå. Nå er vi over det. Har jeg... Hva med i den her da? For jeg vet jeg la med meg noe... Sånn. Har vi noen pinner? Og så har jeg litt kull. Oi! What? Hva skjedde der da? Hvor ble jeg kullet mitt? Hallo? Der er kullet mitt. 1, 2, 3, 4. Og så... Men det er bare voldsomt da. Jeg får ikke lagt ting inn i kiste akkurat nå. Nei, inn i... Ikke kiste. Jeg er så vant til å si kiste. Det er så sjeldent jeg bruker sekk. Sånn. Mer Emerald Ore. Det er flott. Man tror om jeg kan gi dere en liten overraskelse på den Emerald Oren nå. Fordi nå skal vi snart opp. Igjen. Jeg lurer... Oi! Hva skjedde? Det er veldig rart det her, altså, en sånn spøkelse. Skal vi se, jeg tror faktisk at jeg bare tar og ja, tar det gullet her. Og så ser jeg rett opp her, fordi dette kulsystemet er svært. Dette kan vi komme tilbake til etter hvert. Men akkurat nå så bare graver vi oss litt oppover. Og så fjerner jeg den, og så setter den en fakkel, og så kan vi gjøre sånn. Det er flott da, at vi slipper å måtte finne åpning hele tiden for hvor vi skal. At vi bare kan grave oss rett oppover uten problemer i det hele tatt. Og finner vi mer systemer her, ja. Det var jo sikkert akkurat samme systemet. Det er en marble. Åh, det skal vi lage hus av, tror jeg. Men jeg vet ikke om jeg gidder å samle inn det nå, for det er ganske kjedelig.
Det er ikke så spennende. Jeg ville vise dere nye verktøy. Jeg ville vise dere nye verktøy vi skal lage. Hallo, det var en... Oi, hva er det som det er på meg? Hei, du! Du var en slem liten krabat. Nå skal du dø. Jeg skal putte en end to your miseries, for å si det sånn. Dreper deg med en gang. Og så opp med meg. Og så tenker jeg vi står her, cirka. Og så bare graver jeg litt lenger oppover. Og sånn. Shit, ass. Inn med meg. Der. Åh, der vet du. Der er det vann. Hei, vannet. La oss komme oss opp her. Sånn. Og så tror jeg faktisk jeg tar også skruer av regnet, for det er ganske irriterende å sitte og høre på. Så markerer jeg hvor hullet mitt er. Hull, sier jeg. Og så setter vi... hva skal vi si? Vi kan sette det til blått, da. Sånn. Vi må prøve å faktisk toggle downfall en gang til. Fordi det funket ikke. Nå kan vi fly såpass høyt at det ikke er en plage, da. Men jeg synes likevel er irriterende. Sånn, der forsvant det. Skal vi komme oss hjem? Her er vårt lille hus. Skal vi se. Sånn. Og jeg burde for så vidt egentlig bare begynne å smelte om ting med en gang. Så det gjør jeg. Og så skal vi lage det kuleste av alt, som er en Emerald Pickaxe. Vi kommer ikke til å bruke den så veldig mye, men grunnen til at jeg lager den er fordi den som en standard alltid, hver eneste gang, har Silk Touch. Den har alltid Silk Touch. Du får alltid Silk Touch av den. Så det er veldig greit. Og så skal jeg åpne den lille her, og så skal jeg lage to ting av ametisten min. Det første er et sverd, og det andre er en vanlig pickaxe. Og da er vi good to go. Oi! Åh, bever! Det er bever her! Det er en bever her! Åh, nei! Nei! Han ødelegger! Se, han ødelegger! Hele greia! Men vannet renner ikke utover da, det er jo greit nok. Jeg tror jeg skal fikse det. Det var jo greit nok det. Flott. Tusen hjertelig takk, herre bever. Det var snilt av deg. Hvor er du? Jeg skal ta livet av deg, så du ikke går og ødelegger noe mer. Ikke ødelegg. Fy, slem bever. Ikke! Nei! Se, han tok hele huset! Han tok hele huset, halveparten av huset, i ett slag. De mekaniskene vil jeg gjerne ha. Tusen hjertelig takk, herre bever. Men det får jeg ikke. Den hatten der, det vil jeg ha. Sånn. Yes, folkens. Tusen hjertelig takk for at du har sett på. Dette har vært Alacho med Modtropolis. Lik gjerne videoen hvis du synes det var gøy, og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det enda. Og så kommenter gjerne under videoen hvis det var et eller annet du så som du gjerne vil si til meg eller fortelle meg. Jeg leser alle kommentarer. Tusen hjertelig takk for at du har sett på. Husk at du kan kjøpe t-skjorter. Ha det bra! Du er så glad i diamanten da. Fordi vi avslutter dagens episode nå! Hei! Så ja, tusen hjertelig takk for at du så på. Trykk like på videoen. Abonner på Flemmings og